Vår reporter Thea var der og stilte dem nogle spørgsmål lidt utenom det vanlige. I dag så er jeg med og ser på landslagsguttene træne. Dere får følge med, for jeg skal stille dem nogle lidt andre spørgsmål, så får dere se, hvad de svarer. Hvem av gutta har mest drag på damer? Kare. Jon Karev og Gans Pedersen. Jeg en sånn underdog. Jeg liker å etablere det, og skriver meg seg i bakgrunnen av disse store kærene. Jeg får si meg selv, da. Uten tvil. Jeg er naiv og dum. Jeg virker hjelpeløs for dem, så de føler at de må ta godt vare på mig. Store teddybjørn, som de synes synd på, så... Får du sympati for mig, så vil de passe på mig. Hvad er dit bedste kjekke-replikk? Jeg prøver at ikke noe sånn særlig kjekke. Det blir de vanlige kjedelige tingene, egentlig. Så du sier bare hei. Så jeg har ikke noen sånne triks. Hvem er Norges hotteste dame? Burde nesten sagt mamma, egentlig. Hun var fin, hun er, som var med i VM-filmen. Fia. Jeg er bestemor som bakgrunnsspiller på telefon. Kjelte, jeg venter. Hun er fin. Det er uten tvil min samboer. Ja, jeg vet ikke om den er hotteste. Hun er fin. Jenny Skavlan. Jenny Skavlan er hot. Hva med din egen kone? Ja, hun ligger oppe i toppen der. Og... Men hun er ikke bare pen, hun er kul også. Hun har kombinationen. Du kjenner henne? Ja, lite grann. Men vi er bare venner, det var ikke det, men altså hunden. Hvem har den deiligste kroppen på landslaget? Jeg må si Kara da, utenom meg selv. Nei, det vil jeg passe. Alle er deilige der. Det vet jeg. Risebrødrene sa at du hadde deiligst kropp. Såpass. Det var nesten litt bekymringsfullt men, å høre, men... Jeg henger med meg på Karev. Det er fordi vi tør ikke å si noe annet. Jeg har arvene av pappa, vet du. Det er litt sånn afrikansk rumpe. Ja!